Zlatan Ibrahimovic har gjort en braksesong så langt I 2019. Han har levert 16 mål på 18 kamper, men det ikke bare derfor svensken får oppmerksomhet. MLS har nemlig valgt å gi han en bot på en uspesifisert sum for denne hendelsen. Men med en ukelønn på drøyt 1,2 millioner norske kroner kan det vel tenkes at svensken evner å betale boten? Og vel, så det.